Hei og velkommen til Krogsvens boligtips. Hei til deg, Madeleine. Hei, hei. Når kan jeg som selger forvente å få pengene mine etter overtagelsen? Etter at overtagelse er gjennomført, så vil det ta ca. 2 uker før oppgjøret utbetales. Og det er fordi at vi sender skjøte- eller hjemmelsoverføringen til tinglysning og Statens kartverk. Og når det mottas hos oss i tinglyst stand og eventuelle lån er innfridd, så utbetales oppgjøret. Takk.